Gavin DeGraw møtte i går pressen før konserten på Sentrum Scene, og en av hans største fans var til stede for å slå av en prat. Jeg var jo fan av Gavin DeGraw før han kom ut med CD-en i tillegg, så jeg var jo inne på nettet og lastet ned, søkte bare på generell popmusikk da, og da poppet navnet hans opp, og han hadde dårlig opptak med mobiltelefoner, for han var ute i pubba og sånne ting der, og han satt av gula, så jeg har vært fan ganske lenge. Det var nesten litt irriterende når han ble stor i Norge også, for det var ikke kult å like han lenger, for da gjør han sånn. Gjør noe det fortsatt lenge da. De to idolene har mye til felles. Ikke minst at de har blitt populære som følge av hva den andre har gjort. I guess you helped me and I helped you. Right. I sing your songs, which was good songs, and, yeah. and the people liked it. Yeah. And the city, your city became really popular at that time. And, cool. Well, thank you. No, thank you. Thank you, man. Idol Alex fikk æren av å overrekke gullplaten til Gavin, for 20 000 solgte eksemplarer av plata Chariot. De to artistene utvekslet telefonnummer, og Gavin lovte ved avskjeden at han skulle fortelle Alex hva han synes om den nye plata hans. Pleasure meeting you, man. Good luck to you. Thanks. Good luck to you, dude. You too. And you just, if you wanna listen. I will have a listen. Appreciate it.